Velkommen til leksjon 1 i matematikk 2P. Vi skal nå se litt nærmere på kompetansemålet, der vi skal lære å regne med potenser og tall på standardform. La oss begynne med å se hva en potens er. En potens er en enklere måte å skrive veldig store eller veldig små tall på. La oss ta det helt vanlige tallet 81. 81, hvis vi bryter det ned, kan skrives som 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Altså 3 ganget med seg selv 4 ganger. Hvis vi skal skrive det her som en potens, så må vi kikke litt på hva er vi ganger med seg selv. Og i dette tilfellet så er det tallet 3 vi ganger med seg selv. Når vi da skal skrive det som en potens, så skriver vi tallet 3. Men det er mer informasjon vi må ha med oss her. Vi er også interessert i hvor mange ganger dette tallet ganges med seg selv. I dette tilfellet så er det 1, 2, 3, 4 ganger. Så 3 ganget med seg selv 4 ganger er 81. Da skriver vi et lite firetall oppe til høyre for det store tretallet. Vi har nå skrevet tallet 81 som en potens. Så hele dette her, det kalles en potens. Det blå tallet, altså tretallet, det er potensens grunntall, altså det tallet som ganges med seg selv, kalles for potensens grunntall. I dette tilfellet så er grunntallet til potensen 3. Det lille tallet som vi har oppe til høyre, det kalles for potensens eksponent. Eksponent. Og slik er det også i definisjonen for potenser. I eksempelet vårt så har vi brukt 3, men i definisjonen så kan man la dette tretallet være et hvilket som helst tall, altså et reelt tall. Man kan velge et hvilket som helst tall, og da er det grunntallet. N må være et naturlig tall. Det betyr alle hele tall. Og hvis vi følger den definisjonen her sånn, så er da en potens et grunntall A ganget med seg selv n ganger. Så i dette tilfellet så er grunntallet 3, og vi ganger det med seg selv 4 ganger. La oss se litt nærmere på et nytt eksempel. Hvis vi tar en potens, for eksempel, skal se, da skriver jeg eksempel her sånn. Hvis vi tar 3 opphøyd i fjerde, og ganger med 3 opphøyd i femte, så vet vi nå at den første potensen her, det er 3 ganget med seg selv 4 ganger. Slik. Altså 3 ganget med seg selv 1, 2, 3, 4 ganger. Så skal vi gange med den andre potensen, og det er 3 ganget med seg selv 5 ganger. 1, 2, 3, 4 og 5. Så da har vi den første potensen her, og den andre potensen her, altså 3 i fjerde og 3 i femte. Hvis vi ser litt nøye på disse tallene her, så ser vi at tallet 3 går igjen hele veien. Så tallet 3 er grunntallet i begge disse to potensene. Og hvor mange ganger er dette grunntallet ganget
med seg selv? Jo, 4 fra den første potensen, og 5 ganger fra den andre potensen. Så totalt 9 ganger. Så da kan vi skrive det her som en ny potens, 3 opphøyd i 9, eller 3 i 9. Og da ser vi at hvis vi tar en potens med et grunntall, ganget med en annen potens med det samme grunntallet, så kan vi da bare legge sammen eksponentene, 4 pluss 5. Vi får da den første regelen som står oppe i den grå ruten, altså a opphøyd i mt, hvor a er grunntallet og m er et naturlig tall, ganget med en annen potens med det samme grunntallet, ganget opphøyd i en annen eksponent. Da kan vi skrive det som det samme grunntallet, og så legger vi bare sammen eksponentene. Så da har vi lært vår første potensregel. La oss ta et nytt eksempel. La oss tenke oss at vi tar en potens og deler på en annen potens. 3 i sjette er en potens. Den skal deles på 3 i annen. La oss skrive ut potensene som vi gjorde i forrige eksempel. 3 i sjette er 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Oi, ganger 3. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 ganger. Og i nevneren, altså under brøkstreken, skal vi ta 3 ganger med seg selv 2 ganger. Altså 3 ganger 3. Når vi har det samme tallet over og under brøkstreken, ganget med hverandre, så kan vi forkorte dette tretallet, dette tretallet, dette tretallet, mot dette tretallet. Da har vi ikke noe mer å forkorte. Da ser vi at vi sitter igjen med 1, 2, 3, 4 tretall ganget med hverandre oppe i telleren. Og det er det samme som å skrive 3 opphøyd i fjerde. Hvis vi ser litt nøye på hva som har skjedd her nå, så har vi i utgangspunktet 3 opphøyd i sjette delt på 3 opphøyd i annen. Hvis vi tar eksponentene 6 minus 2, så får vi 4. Så det er da den andre regelen. En potens med grunntall a opphøyd i en eksponent m delt på en potens med det samme grunntallet opphøyd i n. Det kan vi skrive som grunntallet med den første eksponenten minus den andre eksponenten. Det er da den andre potensregelen. Så i denne første leksjonen så har vi nå lært hva en potens er, og hvordan vi kan skrive den ut. Og vi har lært to regler. En, når vi ganger to potenser med det samme grunntallet sammen. Og en, når vi tar to potenser og deler på hverandre med det samme grunntallet. Så alle disse reglene må vi passe på at grunntallet er det samme.